du fortelle meg hvilken dag det er i dag? Tuller du det? Nei. Lørdag. I dag er det mandag. Du har skrumplever. Og dette skyldes jo alkoholmisbruket ditt. Altså, jeg har ikke noen suttere historier å fortelle. Jeg begynner ærlig talt å bli lei av å høre de andres også. Selv om jeg ble litt nysgjerrig på den siste julen din, altså, hadde hørt det så jævlig morsomt ut. Og hvis jeg ikke slutter å drikke, har du 2 til 4 måneder igjen å leve. Om du inte kan ge oss ett kort med pengar på så måste jag be dig och flytta ut. Jag får förskudd på en bok på måndag. 300 000. Nej, säljer inte böcker med någon särskilt. Alltså jag skapte ju dig. Om det inte var för mig så hade fan inte du haft något ställe att häva den feita lönen. Nej, du kom igen. Jag kan passa gutten. Va? Är inte du för gammal att härma egentligen? Är inte du för gammal att härma egentligen? Okej. Okay. Okej. Okay. Hva handler det første kapittelet om, da? Jo, nå skal du høre. Det handler om en flott forfatter som kverker en guttunge på hotellrommet sitt fordi den ikke klarer å holde kjeft. Jeg har nemlig noe som heter Tourette. I en del folk som har Tourette så begynner å banne hele tiden. Men ikke jeg. Jeg sier bare ordet fitte av og til. Fitte. Det at du er et barn gjør deg ikke automatisk søt. Jeg kan drikke utrolig mye alkohol før jeg ikke kan kjøre bil. Jeg kjører ikke en meter til med deg. Hva holder du på med? Du skiter jo alle andre enn deg selv. Men du har jo ingen. Du har ingenting. En chattekonto til deg. Så kan vi chatte sammen mens jeg er på skolen. Nei, drit i det. Det er bare pervor som chatter med unger.